Studentfest på Senter på studenten for tredje året på rad faktisk. Dette er et samarbeid mellom HERO, Steinkjer Mottakssenter og Røde Kors Flyktningeguide. Så her er det faktisk 160 gjester så langt, og enda så strømmer det på. Vi har mat fra 6-7 forskjellige land, vi har underholdning fra mange land, og folk møtes på tvers av kulturer og generasjoner. Jeg spiller tromme her, og kanskje people dance, og ja, vi spiser mat her, ja. Og det er litt festival for mennesker for alle land i verden. Veldig pen, veldig sexy. Veldig morsom folk, og artig har det gøy i Steinkjer. Og sånn skal det være. Og det veldig koselig å ha det. Skal du bidra? Ja, hvis jeg får muligheten så skal jeg bare bidra, hvis det greit for meg. Kanskje hjelpe mye med folk og snakke norsk og bli kjent med landet og kultur i Norge. Så det veldig bra.